Eriksstarten, vi er I gang. Det åpner med galopp for favoritten igjen, Katrine Scavalli, tapper mye. Også Tiando har vært innom galoppen det fire. Light and Low som sikkerhet trykkes av fem. I can you can. Det etter to nummer 12 Bettini som gått I gang. Åtte Taivor Hitcher gått I gang. Vi har sporene innvendig av to Yankee Fresse. Gjennom første svingen fem, I can, you can, erføringen. Fire Lightman Love først frem til lederen, bak disse tolv Bettini, deretter innvendig to Yankee Frazzell, utenfor den åtte Ty Voyager, så overtar fire Lightman Love. Fire Lightman Love der fremme, fem, I can, you can, I ryggen, tolv Bettini galperer bak den, deretter åtte Ty Voyager, fjerde sta nummer to Yankee Frazzell, de første fem gikk etter 11-9. 1500 meter igjen til mål, med nummer fire Lightman Love der fremme, har bak seg fem, I can, you can. Folkesten Bergen utenfor den åtte Ty Voyager, deretter som fjerde to Yankee Frazzell. Par lengder ned til femte hesten som seks Aiming for Gold. Deretter tre Adey som innenfor seg sju NI Sweet and Sassy. Så det langt ned til tolv Bettini som har blitt disket. Deretter elve Dan Selly. En Katrine Scavalli befinner seg 100 meter bak feltet. Som anføres av fire Lightman Now. Fire Lightman av med fem av I can, you can, åtte Ty Voyager uten blant annet utvendig på nummer to, Yankee Frazzell. Første tusen dempet til 15-1, kjørte 19-500 meter. Rønten igjen av DNTs versjonsløp FM1. Mi fire Lightman av fem I can, you can I ryggen, åtte Ty Voyager uten blant annet utvendig på to, Yankee Frazzell. Tredje utvendig har tre av deg. Tredje innvendig sitter seks Aiming for Goal bak den sju NI Sweet and Sassy. Ut mot den siste langsiden så har vi nummer 4 Lightman Now der fremme 5 Icon You Can I ryggen deretter 8 Ty Voyager uten ringene utvendig på 2 Yankee Frazzell. 3 av deg og 3 utvendig, 3 innvendig 6 Aiming for Goal deretter 7 NI Sweet and Sassy. 4 Lightman Now fristende litt på tempo inn mot den siste svingen av akse 5 Icon You Can 8 Ty Voyager slitt litt bak den 2 Yankee Frazzell 500 meter nå etter 18,5. Inn på den siste svingen, fire Lightman Now, fem I can, you can nærmest, deretter seks Aiming for Goal. Så har vi åtte Ty Voyager, to Yankee Frazzell innvendig og sju NI Sweet and Sassy. Ut mot oppløpet, Osbjørn Tengsereid stikker til seg en par lengder med fire Lightman Now, fem I can, you can, to ordene, deretter seks Aiming for Goal, sju NI Sweet and Sassy. Fire Lightman Now derfra med fire Lightman Now, par lengder fram fem I can, you can som forsøker seg. Folkehesten Bergen utfordrer fire Lightman Now, det fem I can, you can som nærmer seg ledende nummer fire Lightman Now. Fire Lightman Now, fem I can, you can, Folkehesten Bergen fem I can, you can. Det kan også tvett innenfor han fire Lightman Now, tredje seks Aiming for Goal.